I 1998 sa Tore Sagen i et familieselskap: «Jeg vil være i stand til å overmanne en flykaprer og deretter lande et passasjerfly.» For å konfirme eller bøste Tores selvbilde har vi i Radioresepsjonen på TV rigget til en full flykabin med passasjerer, besetningsmedlemmer, flyvertinner, kaffe, te og sist men ikke minst en representant av Al-Qaida. Vær så god. Mine damer og herrer, vi går nå inn på landet på Oslo Lufthavn Gardermoen. Kaffe? Kaffe? Hold så! Jeg sprenger i lufta! Hvis ikke mine venner blir løst av alt det, da sprenger jeg det! Skjønner du hva jeg sier? Skjønner du hva jeg sier? For et tuller! Skal jeg gjøre noe? Hold deg i ro! Nå må Tore ta igjen! Sett deg ned! Vi skal fly! Tore har uskadeliggjort til terroristen. Han er på vei inn i cockpiten. Hva gjør du nå, Tore? Nå må jeg få flyet på rett kjøl, eller rett kjør. Okay. At ettersom. Det skal jeg klare. Jeg har spilt såpass mye Microsoft Flight Simulator tidligere i livet. Mine damer og herrer... Ja, mine damer og herrer. Hvor kommer flyet fra? Hvor har du vært? Vi har vært i København. Det er et chartered fly. Det er Oslo Diabetikerforening som har startet det, faktisk. Okay. Nå må jeg kjøre saktere. Det er veldig høyt nå, synes jeg. Det er noen av passasjerene som begynner å blunke på døra, bak på døra og spør hva som skjer. Hva som skjer? Ja, hold dere i setene og setter dere sånn som det står i den sikkerhetsbrosjyren. Len dere framover med hodene. Et øyeblikk bare. Hvor mange sekunder, hvor mange sekunder er det til du lander? Ja, en maks 10-15 sekunder, tenker jeg. Jeg gir litt mer gass for deg, så går jeg rett i bakken. Å, herregud! Klarer Tore Sagen å lande flyet? 737, Boeing 7. Åre kommer under skjevt inn. Tore! Å, herregud! Landet på bakken! Og flyet er på bakken! Flyet er på bakken!